Filmanmelder Andreas Hadsel Opsvik om The Amazing Spider-Man, som har premiere flere steder i landet i dag. Du kan lese flere anmeldelser på nrk.no film. Og i Kulturnytt i ettermiddag 16.30 får vi rapport fra filmfestivalen i Sarajevo i Bosnia-Herzegovina. Kulturnytt her i Petos Nyhetsmorgen var ved Vidar Sem, produsent, Frode Torshaug, teknisk ansvarlig, og Ugo Fermarello, programleder. Dette er NRK Alltid Nyheter. Nå får du et gjenhør med dagens utgave av Nyhetsmorgen, som vi sendte mellom klokken 7 og 9. P2s Nyhetsmorgen fortsetter. Jeg heter Hege Holm, og i den neste halvtimen så kan du høre hva Unge Venstre mener om regjeringens nye BSU-regler. Boligsparing for ungdom. Og du får også høre mer om politiet som ikke vil regne ut hvor raskt de kan komme når alarmen går. Og du får også høre at Fabian Stang vil gjeninnføre tiggerforbud. Det er helt urimelig at BSU-reglene skal føre til dårligere vilkår for studenter, det mener Høyres Elisabeth Aspaker. Fra høsten av blir renten fra BSU regnet om til inntekt, noe som kan gå utover stipendandelen for de som lever på studielån. Aspaker mener man heller bør legge til bedre til rette for at ungdom skal komme seg inn på boligmarkedet. Ja, vi har en stor utfordring knyttet til ungdoms inngangsbillett på boligmarkedet i Norge i dag. Og vi har lagt til rette for en BSU-ordning hvor ungdom skal spare. Og heldigvis er det sånn at mange ungdommer nå planlegger økonomien sin på en sånn måte at til tross for at de er studenter, så greier de også å sette litt penger og spare til den første boligen sin og egenkapitalkravet som er skjerpet der. Og da er det helt urimelig at det er disse ungdommene som da skal straffes med at man får noen få og 1000 kroner i rente på den BSU-kontoen, og at det skal bli til avkorting på stipendandelen i lånekassa. Fra høsten av blir renter fra BSU bostadsparing for ungdom regnet som inntekt. Studenter får de for mindre mulighet til å tjene penger, fordi det er tak på hvor mye en student kan tjene før stipendet blir gjort om til lån. Elisabeth Aspaker sier regjeringen har fremstilt saken slik at de ikke så konsekvensene. Ja, men her har regjeringen en ekstremt dårlig sak, for dette er jo en forskriftsendring som departementet har fastsatt 9. februar i år, og de har på ingen måte presentert saken for Stortinget på en sånn måte at vi skulle skjønne at dette var konsekvensene av det. Sånn at her er regjeringen på ville veier, og jeg konstaterer at de får jo motbør fra alle hold, og regjeringen må jo tenke seg om, altså. Ifølge statssekretær i Kunnskapsdepartementet Elisabeth Dale handler dette om fordelingspolitikk. At de som trenger det mest skal få størst stipend. Hun sier at Aspaker og Høyre bør begynne å følge med i timen. Jeg undrer meg over at Elisabeth Aspaker ikke følger med i timen når saken blir behandlet i Stortinget. Dette har hun vært med å drøfte, og de hadde ingen merknader til saken. Det er også underlig at de heller ikke hadde inne forslag om dette når de presenterte sitt alternative budsjett, hvis dette var en veldig viktig sak for Høyre å prioritere. Og de oppmår fremleis studenter til å spare. Dette handler ikke om endringer om hvor gunstig BSU-ordningen er. Det er fortsatt viktig å spare, og vi oppfordrer ungdommer til å spare til egen bolig. Og de gunstige ordningene i forhold til skattelette, de blir ikke endret med dette regelvedtaket her. Ja, reporter her var Tone Gullaksen, og vi har med oss Sveinung Rotevatn, du er leder i Unge Venstre. Nå hørte vi altså her at Elisabeth Dale sa at regjeringen ønsker å oppfordre unge mennesker til å spare til sin første bolig, men hva tror du blir konsekvensen av endring av stipendreglene? Konsekvensen er etter mitt syn ganske enkel. Før hadde det vært sånn at både politikere, banker og lånekasser har sagt til deg at ja, det er lurt å spare i BSU.
Nå kommer jeg til å si at det er lurt å spare i BSU, men du legger til et men i den setningen for første gang, fordi at nå må studenter for første gang begynne å vurdere om de kan risikere å miste stipendet sitt som studenter, hvis de sparer for mye til sin første bolig. Og så forstår jeg at regjeringen sikkert ønsker å gjøre dette for å spare inn på budsjettet. Så jeg at det var snakk om 20 millioner eller noe sånt, men det er med respekt å melde små penger i den store sammenhengen, hvis en ser på den signaleffekten en nå kommer til å sende ut til norske studenter, og den signaleffekten er nemlig at det ikke lenger like lurt å spare til sin første bolig som det var før, og det synes jeg er en veldig dårlig idé. Men er det ikke rimelig at studenter som har så mye penger at de har råd til å putte masse penger inn i en boligspareordning, kanskje pengene kommer fra foreldrene, ikke får like mye stipend som de som ikke har penger? Jeg tror ikke det er noen studenter som sparer i BSU som opplever at de renteinntektene der faktisk er inntekt som de disponerer. Dette er langsiktig sparing til sin første bolig, som har blitt mye vanskeligere også, fordi regjeringen har innført blant annet et 15% krav til egenkapital, som er svært høyt, og BSU-ordningen i dag er jo heller ikke i nærheten av å være nok til å oppfylle det egenkapitalkravet. Og så er det jo faktisk slik at studentene de siste 10 årene har falt svært mye tilbake i inntektsutviklingen. Stipendet har blitt mindre og mindre i forhold til det andre i befolkningen har, og 60% av norske studenter er nødt til å jobbe ved siden av studiene for å klare seg. Det betyr for det første at inntektsgrensen i dag allerede er for lav. Derfor har Venstre foreslått å øke den på Stortinget. Men når jeg nå i tillegg skal ta med en god spareordning inn i det inntektsberegningsgrunnlaget, så tror jeg at signaleffekten mot 100 000 av studenter er veldig negativ. Jeg tror det vil føre til mindre sparing til bolig, kanskje også til mindre jobbing, og det er ikke bra når stipendet allerede er alt for lavt. Men vi hørte i debatten tidligere i Petos Nyhetsmorgen at ingen av opposisjonspartiene eller studentorganisasjonene har protestert da dette ble vedtatt. Hva kan du si om det? Det gjelder jo også ditt moderparti. Jeg tror at her har både regjeringen, men også Stortinget sovet i timen. Fordi at en så sikkert at en skulle ta med kapitalinntekter som en del av inntektsberegningsgrunnlaget, så tenkte vel de fleste at det får vel være greit, uten å tenke noe videre over det. Men så tror ikke det falt noen inn at kapitalinntekter også er rente på BSU-kontoen din, som er en helt spesiell ordning som staten er inne og sponsorer. Og at staten på den ene siden skal sende et signal om at det er viktig å spare, men på den andre siden sier at du må ikke spare for mye, for da blir du kuttet i stipend. Jeg tror ikke noen så at den situasjonen skulle kunne oppstå, og nå tror jeg at det er smart at Stortinget og regjeringen snur i tide, for ellers er det mange studenter som denne høsten kommer til å få seg en stygg smell, og det er ikke bra for boligmarkedet, det er ikke bra for studentene, og det er ikke bra for norsk økonomi. Og hva som skjer med denne saken, det vil bare tiden vise, men takk til deg, Sveinung Rotevatn, du er leder i Unge Venstre. Ingen vet hvor lang tid politiet her i landet bruker på å nå fram når de blir kalt ute. Både i Danmark og Sverige har politiet lenge målt hvor lang tid de trenger på å nå de som trenger hjelp, og det har ført til raskere utrykning. Politiet skal være kjapt på plass, og registreringen er med på å sikre dette, sier Per Engström, leder i svenske Rikskriminalpolitiet. Vår uppgift är att vara på plats när allmänheten vill att vi ska komma helt enkelt. Om man ser ett behov av polis, då ska vi kunna vara där. Som politichef i det svenska rikskriminalpolitiet vill Engström att politifolkene hans ska nå fram raskest möjligt till dem som trenger hjälp. Var eneste gång någon ringer nödnumret i Sverige lagres tiden politiet bruker på å nå fram til dem som trenger hjelp i et eget datasystem. Slik kan svenskene følge med på om de blir raskere eller tregere når de skal rykke ut til folk. Dansk politi har gjort akkurat det samme som svenskene siden 2006. Siden da har hvert eneste dansk politidistrikt blitt raskere til å rykke ut. Politisjef Klaus Hilborg i Nordjylland tror mer fokus på slike såkalte responstider er bra. Det er ingen tvil om at det her med å fokusere på noe ved å måle på det, det gjør også at det blir bedre. Nå må også norsk politi følge etter, sier politimester i Vestfinnmark Torbjørn